Hamsun er på rett sted til rett tid. Det er noe helt nytt med en mann som drives av sine instinkter. Det har gått meg like som Byron. Jeg våknet en morgen og var berømt. Han har fått det travelt med å be meg i selskaper. Jeg er nå så forranglet av voldsomme sirkus og tivoliture og selskapeligheter hos min forlegger og en del skriblende fruer at jeg skjelver på han. Café Bernina var stamstedet for unge kunstnere, og alle la merke til Knut Hamsun. Han gikk jo beskjerk med sitt nervesystem, og alle sto fascinert og så på. Dette er jo han som har skrevet Sult. Det er klart vi må tolerere hans galskap. Mitt blod har anelsen av at jeg står i nervesammenheng med universet. Elementene. Som sesongens løve tar Hamsun for seg av livet. Han gikk jo på en måte foran seg selv og ropte at her kommer Hamsun rett bak meg. Apropos, har du sett en jødinne med lyst hår og mørke øyne? Jeg har aldri sett maken. Jeg traff henne hos min forlegger. Han er som en magnet på damene. Arne Garborg skrev at Hamsun er en vakker mann, farlig for kvinner, interessant og merkverdig. Faen, steike meg, tok jeg ikke et ganske ungt skinn, 7 reiser, på en natt. Den siste reise ned i en restaurasjon om morgenen, da vi skiltes. Hun kommer så ofte jeg vil. Hun går og leser til doktor. Hamsun var ikke en måteholdets mann. Hamsun hadde alltid for store porsjoner av alt, uansett hva han foretok seg. Enten det gjaldt å drikke, eller i selskaper i forhold til kvinner, eller hva han sa, hvordan han kunne utvikle vennskap eller bryte vennskap. Alltid for store porsjoner. For mengden kan jeg slett ikke skrive. Jeg henvender meg til et åndsfornemt utvalg av mennesker. Det er disse utvalgte menneskers anerkjennelse jeg setter pris på. Hamsun utviklet nå en elitetenkning. Georg Brandes sin bok «Aristokratisk radikalisme» forsterket Hamsuns motstand til demokrati. Han så ned på mengden. I Dagbladet satte han i gang felttog mot alt som skapte folkelig begeistring. Første offer var Fridtjof Nansen. Så kommer Nansen tilbake fra Grønland. Grønlands innland er en isørken, sier han. Død og pine, hør, tenk! Han sier der er is innover Grønland. Nansens bragd var fysisk, ikke åndelig, og feiringen av en skiløper var en forflatning av kulturen. Men den største skandalen lagde Hamsun da han på en foredragsturné sa at Norges mest anerkjente forfattere, de 4 store, var for dårlige psykologer til å kunne dikte. En folkefiende av Ibsen er intet annet enn en eneste lang avisartikkel. Sterkeste mann i verden er han som står mest alene. Nesten det samme kan sies om et dukkehjem. Grov og falsk psykologi. Nora! Dette går gjennom verdenslitteraturen, at den nye generasjonen må ta livet av den eldre generasjonen, som på en måte skygger for dem. Det er en del av farsoppgjøret, det er dypt psykologisk, men det er også for å skaffe plass. Og Hamsun, han hadde sine fadermord å utføre i første rekke mot Henrik Ibsen. Og så kommer han da til Oslo, sender da en invitasjon til Henrik Ibsen, som var det nærmeste Gud du kan komme i, som du kunne treffe på gaten. Sender invitasjon, kan du komme og høre på mitt foredrag, torsdag, da og da. Er det noen mann i vår litteratur som har beskjeftiget seg med enkel typediktning, så er det Ibsen. Herr Ibsen portretterer ikke virkelige mennesker i sine verker.
Når Ibsen behandler individuelle spørsmål, står det i forbindelse med de sosiale. Hele rekken av skjebner hos hans hovedfigurer streifer på en eller annen måte et samfunnsproblem. Karakterene er blitt til nikkedukker, som tuter oss ørene fulle av aktuelle temaer. Hvor er psykologien i vår litteratur? Hvor er den sammensatte eller den motsetningsfylte personskildring? Hvor er temperamentsmenneske, den splittede og disharmoniske sjel? Alt jeg ber om er en plass også for den diktning. Hamsun fratar også de tre andre store all ære som forfattere. Bjørn Stjerne Bjørnson er folkeoppdrager. Han spøker er husapoteker for folk. Han gir gode råd som en klok kone og legger grøtomslag på alle mulige skavanker i samfunnet. En pedagog for store børn. Alexander Kielland er samfunnets og ikke sjelens skildrer. En sådan diktning må bli underholdningslektyre. Jonas Lie er ikke noen fører, men en fremragende menig. Her ser vi altså det vi møter mange, mange år senere, når Hamsun blir et politisk menneske. En hensynsløshet langt, langt utover det akseptable. En udannelse, en brutalitet og en vilje til å fremheve seg selv på bekostning av alt annet som nesten savner sidestykket. Foredraget var et simpelt og vulgært angrep på en litterær kjempe, utført av en litterær dverg. He obviously felt that he was the young guy, and here were this wall of famous old men who were standing in the way of his readership, of his money, of his public, you know, that they weren't getting out the way. You can actually see, always amazed me, this is in parenthesis, when you go to the National Theatre and you see in concrete, you see Ibsen, Holberg, Bjørnson. And those two big statues, it's like saying, young dramatist, stay away. Don't come here. Jeg i grunn ikke noen hardhaus. Men forholdene har drevet meg inn på å angripe all verden. Jeg tror på dikteren som sanger. Og dikte er nemlig all enkelthet å føle stemninger i seg. Og så skrive. Diktere er vagabondsjeler i slekt med lirekassemenn. De arbeider når Guds nåde faller på dem.